Det å lage chatbotter synes jeg et godt pedagogisk virkemiddel for å styre læringssamtalen til eleven i en spesifik retning. Det en mulighet som noen skoler har, sånn som for eksempel i Oslo-skolen, som jeg skal bruke som eksempel i denne videoen. Men det langt fra alle kommuner som har muligheten til at elever og lærere lager sine egne chatbots. Og nå skal jeg vise deg hvordan dette kan gjøres i praksis basert på Oslo-skolen sin KI. Her jo den vanlige ChatGPT i Oslo-skolen 3,5, så hvis jeg åpner den så jeg muligheten til å se på ledeteksten som brukes før diskusjonen starter på den vanlige ChatGPT. Dette jo en enkel systemledetekst. Hvis du ser på skjermen nå, så har jeg limt inn systemledeteksten for ChatGPT 4, som veldig mye mer styrende for samtalen. Men la oss lage vår egen. I Oslo-skolen så det en fin knapp som heter «Lag en ny bot», og den skal være tilgjengelig for både elever og lærere. Nå trykker jeg inn, og så skriver jeg inn navnet på denne botten. Da har jeg skrevet inn navnet Sokrates. Ingressen, det det spørsmålet som blir stilt til brukeren når vi starter dialogen. Og ledeteksten, det systemledeteksten som skal styre samtalen videre. I dette eksempelet har jeg valgt en sokratisk metode, der han alltid skal svare med nye spørsmål tilbake. I Oslo-skolen har de også en annen fin funksjon, det at jeg kan dedikere nå til hvilken av mine klasser som skal få opp denne chatboten på sin KI i Oslo-skolen. Jeg bruker Oslo-skolen som et eksempel, men det finns andre som også har denne løsningen. Nå trykker jeg på lagre. Og nå har jeg fått denne språkmodellen, og jeg kan da trykke på åpne. Og det kan også eleven som får opp denne språkmodellen på sin side. Ok, da det, hva vil du snakke om? Jeg skriver da at jeg vil snakke om fotosyntesen. Skriver det inn og trykker på send. Språkmodellen stiller meg da et spørsmål tilbake, der den spør hva vet du om den? Jeg gjør meg litt dummere enn jeg og skriver akkurat nå inn sol, vann og noe greier, sier jeg, som kanskje en elev ville svart. Og trykker på send. Ja, det stemmer at sollys og vann involvert i fotosyntesen. Kan du forklare hva som skjer når sollys og vann involveres i fotosyntesen? Nå kunne jeg fortsatt denne dialogen, der jeg hele tiden får nye spørsmål og skal forklare meg. Men det som var målet mitt med denne videoen, det å vise den pedagogiske muligheten du har ved å kunne lage en chatbot som på en måte forhåndsprogrammert, til å styre læringssamtalen i den retningen du ønsker at eleven skal bruke og lære gjennom. Nå har dere jo sett hvordan den oppfører seg, og jeg vil da bare gå tilbake og trykke her på rediger for å vise deg, for grunnen til at han stilte de spørsmålene den gjorde, det jo basert på den systemledeteksten som jeg har lagt inn. Så det viktig å lage gode systemledetekster for å få gode chatbotter.